Avhengig av hvilke spillmiljøer du henger mest i, har du kanskje eller kanskje ikke hørt om The Surge. Det er i utgangspunktet ikke en liten utgivelse, men i det som nå har blitt en ny høysesong for massive spill, er det forståelig hvis det ikke helt har endt opp på radaren din. Men hva er The Surge? Tittelen sier ikke spesielt mye, og coveret får det til å se ut som en slags kopi av Gears of War. Men det er ikke det. Dette er det lille tyske selskapet Deck 13 kom opp med da de stilte spørsmålet: «Was, wenn wir dunkle Seelen machen?» «Im Raum!» The Surge er litt sånn som Dark Souls. Og ikke på den måten som alle spillanmeldere, inkludert meg, sammenligner alt i verden med Dark Souls hele tiden. Det er faktisk veldig Dark Souls. Deck 13 er nemlig den samme gjengen som sto bak Lords of the Fallen i 2014. Et spill som prøvde til beste evne å gjenskape spillestilen til Souls-serien nesten ned til minste detalj. Og det høres kanskje ut som jeg fremstiller det som noe negativt nå, men det er ikke meningen. Spesielt nå som Dark Souls har takket for seg, i hvert fall foreløpig, så er det kult at et mindre team prøver å sette sammen et nytt spill, inspirert av noe de åpenbart har mye kjærlighet for. Det er sånn vi får massevis av bra spill, Shoulders of Giants og så videre. Lords of the Fallen på sin side klarte ikke helt å nå opp til heltene sine, samtidig som det på ingen måte var et dårlig spill. Vår egen Mr. Svensson ga det terningkast 4. Og her har vi forsøk nummer 2. Denne gangen i en ny og veldig annerledes setting. I kjent stil er det deg mot resten av verden. Du har et enkelt sett med moves du kan bruke i kamp som avhenger av hvilke våpen du velger. Det er opp til deg om du vil pakke deg inn i en slags robust Optimus Prime-rustning, eller om du vil fokusere på å være lett, kjapp og teknisk. Du har et sett med healing items som kommer tilbake hver gang du besøker en medbay, og magi er erstattet med energy, som bygger seg opp når du slåss mot fiender. Som regel møter du sterk motgang og høye læringskurver med fiender du må studere for å vite når du kan angripe og når du må trekke deg unna. Det som derimot er nytt her, er at du nå kan velge ut hvilken del av fienden du vil slå på, for å etterpå kunne plukke opp og ta på deg det våpenet eller den delen av rustningen. Et stilig lite grep som gjør at kampene føles litt mer innholdsrike. Og måten du bygger opp figuren din på har også fått en overhaling. I stedet for at stats går oppover for hver nye level, kan du her skru et gradvis større sett med bonuser av og på. I praksis betyr det at du nesten når som helst kan gå tilbake til scratch og bygge opp figuren din på en helt annen måte. Dessverre så klarer ikke resten av kampsystemet helt å nå opp til konkurrentene. Det har ikke i nærheten av den samme tyngden og presisjonen, pluss et kamera som ofte bare ikke vil samarbeide. Vanskelighetsgraden føles totalt sporadisk, og halvparten av de allerede ganske få bossene er rett og slett klønete designet. Men la oss ta et skritt tilbake og se litt på historien. Du spiller her ikke som en figur du bygger og navngir på egenhånd, men som denne karen her. Han heter Warren, og ser ut som en ganske herda Nolan North. Det har ikke gått så veldig bra med jordkloden, så Warren har meldt seg på et romprogram hos organisasjonen Creo, med mål om å bygge en ny fremtid for menneskeheten. Ved å helbrede og oppgradere menneskekroppen med fancy ny teknologi, skal de bygge et nytt paradis, og så videre, og så videre. Ikke verdens mest originale utgangspunkt for en sci-fi-historie. Men spillet klarte likevel å overraske meg litt i starten ved å gi Warren en personlig grunn til å melde seg på akkurat dette programmet. En chill, men corporate Creo-talsmann ønsker deg velkommen til The Uncanny Valley, og etter en sekvens som er noe av det mest groteske jeg har sett i et spill på en stund, så er opplegget i gang. Det som møter deg på den andre siden er, sjokkerende nok, ikke det paradiset du ble lovet. Jeg liker i utgangspunktet ideen om en hovedperson som får beina sine tilbake, og så må stoppe den samme teknologien som redda livet hans. Det er starten på det som kan bli en kul og personlig historie. Men så gjør de bare ingenting ut av det. Warren er så kjedelig og personlighetsløs at han like gjerne bare kunne latt være å prate. Så jeg skjønner ikke helt hvorfor spillet insisterer på å låse meg til en fast hovedperson. I Nio ga det mer mening fordi du spilte som en historisk figur, men her skjønner jeg ikke helt hvorfor jeg må være Warren. Ellers kan jeg nevne at jeg ikke merket noe særlig til tekniske problemer. Spillet kjører veldig bra, det ser pent ut, og jeg opplevde veldig få bugs mens jeg spilte. Men det desidert største problemet med hele The Surge er level-designet.
Etter det første området opplevde jeg konstant å sette meg fast. Ikke fordi spillet vanskelig, men fordi jeg rett og slett ikke fant fram. Hver eneste bygning en massiv labyrint av blokkerte veier, dører som ikke åpner og 100 små tunneller og ganger det håpløst å få oversikt over. Og alt ser helt likt ut. Så 80% av tiden min i The Surge brukte jeg på å luffe rundt i de samme gangene med de samme fiendene igjen og igjen og igjen, fordi jeg ikke hadde peiling på hva spillet ville at jeg skulle gjøre. Og med tanke på hvor få typer områder og bosser som finnes i spillet, så det sannsynligvis gjort med vilje. Det virker for meg som om spilletiden har blitt gjort kunstig lang ved å forvirre spilleren mest mulig. Det skal sies at historien tar seg opp kraftig mot slutten av spillet, og du får se noen veldig spennende eksempler på hvorfor det kult å ta med denne sjangeren ut i verdensrommet. Og Deck 13 så veldig inne på noe. De klarer liksom nesten å lage en verdig konkurrent til Dark Souls, Bloodborne og Nioh, men for å komme seg opp dit så de nødt til å finjustere kampsystemet, og viktigst av alt fikse boss- og leveldesignet. The Surge ikke et dårlig spill, men i en vår der vi har fått det ene mesterverket etter det andre, så det vanskelig for meg å anbefale det. Det får 5 av 10. Hadde det ikke vært for generøse backere som Truls Nordby Olsen, hadde jeg ikke kunnet sitte her og fortelle deg at The Surge helt middels. Tusen hjertelig takk skal du ha, Truls.